Velkommen ombord til denne SAS Star Alliance-ruta til Kjevik i dag. Altså. Vi står på Gardermoen og skal da fly en ønsket tur fra Oslo til Kristiansand. Og jeg har på en måte litt sånn diverse baktanker med det, fordi at jeg skal teste ut en sånn, et lite sånn skript til bruk med ActiveSky, som gjør det at ActiveSky ikke oppdaterer været hele tiden, sånn at det driver og bytter ut været omtrent for hver nautiske mil du flyr, så skal dette altså da fjerne det. I tillegg til det så var det ønsket at vi tok en walkaround på flyet, og det skal jeg da prøve å gjøre etter beste evne. Litt å tenke på der er det at SIBO-modellen, altså modellen fra Laminar, er jo ikke 100% korrekt. Sånn at det er ikke alle de sjekkpunktene man kan gå gjennom på et ekte fly som kan la seg gjøre. En annen ting er jo det at jeg er jo ikke noen pilot, så jeg kan ikke på en måte forklare dere 100% etter boka. Men kun ut ifra hva jeg har lært, hva jeg kan, og så får dere ta det som en klippesalt, og så lærer dere mer utover det igjen. Eventuelt kanskje leite opp svar som dere måtte lure på. Vi er for så vidt klare. Vi har fuela fly. Jeg skal ut og ta en walkaround nå, og så blir det på en måte litt som en sånn dobbeltrolle dette her. At jeg gjør da både min del og pilot flying sin del og pilot monitoring og så videre. Så i hovedsak, og så skal jeg prøve å finne ut av disse knappene her, fordi at det er ikke alltid like lett i X-Plane. For de har ikke noe sånn dedikert walk mode, men jeg skal ta komme meg rundt her. Starter her. Og så skal vi, må jeg ha på noe lommelykt her, sånn, tenker jeg. Så dere får bare følge med litt, og så skal jeg prøve å legge på ekte bilder der jeg har ekte bilder, og så får jeg se om jeg klarer å få redigert dette sammen til en film som er sånn noenlunde brukbart. Vi er også på Watsim, sånn at vi skal fly online der i tillegg. Så i hovedsak så starter vi, skal vi se om jeg bare prøver å finne disse kontrollene, sånn ja. Starter vi her, så sjekker vi Captain Side Static Ports, at de ikke er tildekt av noe som helst ting. En der og en her. Det skal ikke være noen klistremerker eller teip eller et eller annet sånt utenpå her da, selvsagt. Og det har faktisk skjedd en gang at en maskin, hvor de tror at de drev å flekka noe maling eller et eller annet sånt, eller flekka noe rundt her, og så hadde de klart å dekke over dette her, og så skjedde det en fatal ulykke basert på det. Så i hovedsak så er det det på en måte man skal sjekke her. Vi skal ta og gå litt nærmere her, og så skal vi sjekke da Captain's Python Tube som sitter her. Og sjekker også da left alpha vane her borte. Disse her skal være på en måte ganske fri for obstruksjoner og så videre. Det er litt høl her som tar opp vinden når du flyr. Og det har faktisk skjedd en gang med en SAS-maskin at det har kommet en humle bare zopp rett inn i denne der. Og så har da de fått unreliable airspeed warning i flyet. Det var riktig nok på en Airbus, tror jeg, og det var en SAS-maskin. Og det er jo snakk om maks uflaks da, at det kommer et eller annet flyende zopp inn i dette hølet der. Så utover det så skal vi fly glitten i Viking i dag. Vi skal sjekke altså da Captain's Python Tube der, ja, og left alpha vane. Videre, oi, der kom den her zoominga igjen, vet du. Jeg må zoome her.
Vi skal i hvert fall gå ut hit, og så skal vi sjekke på vinduene her, sjekke at de i god fatning. Tar vi bare kjapt kikk på den. Sjekker også domen her, eller raddomen, at den fri for bulker, og så videre. Sjekker at alt greit med den. Skal vi se, nå står en maskin her, så jeg skal prøve å gå meg litt sånn rundt her. Gjennom her. Og skal vi se her, vi sjekker også da selvsagt FO sin side på de her. Og så sjekker vi da døra, at den igjen, alt ok der. Og så skal vi ta og sjekke litt rande. Vent da, skal vi se, jeg må gå litt forover her igjen. Oi. Dette zoome-greiene som ikke helt bra på denne her, altså. Sånn. Og så skal det være på en måte et lite håndtak her, som en sånn her lower nose compartment door. Jeg vet ikke om den modellert, det tror jeg ikke. Som i hvert fall å sjekke at den at den håndtaket der closed, ja. Jeg må bare bli litt sånn hes i stemmen her, så jeg må sjekke dette her. Eller ta meg litt sånn drikke innimellom. Og så skal vi se, jeg må bare gå foran her igjen, jeg. Gjør sånn i stedet, jeg. Kommer jeg lenger ned her? Nei, jeg gjør ikke det. Det får bare være, eller se det sånn cirka herifra. Og så skal vi ta og sjekke dekka her, sjekke at det ikke noe synlige skader, at det ikke noen metallspon som på en måte stikker opp av hjula, sånn at du ser det der metallbeskyttelsen inni. Sjekke at det ikke noen bulker på siden her, at det buler ut, altså i bånd det jo selvsagt greit da, og så videre, men det skal ikke være noen sånne synlige utbulinger her da, og så videre. Sjekk at vandringen på den her cirka en knyttneve. Omtrent det samme som på GEA. Selvsagt det jo en del sånn her når man taxer og så videre. Og så skal vi se, sjekke nei, andre veien. Sånn tenker jeg. Der. Blir litt sånn fram og tilbake her. Og sjekker at alt det ikke at ikke det fastsendt noen fugler eller dritt innimellom her og så videre. Sjekker litt sånn her, bare gå på baksiden her også. Samme her, sjekker upper lower torso link. Og sjekker at det en sånn liten pin inni der. Jeg vet ikke om jeg tør å gå lenger frem, men jeg skal sitte en liten pin inne her og sjekke at alt oppå der også. Og det sitter en segring-ring her, tror jeg. Hvis ikke husker jeg helt feil. Jeg sjekker generelt sett overalt på her da. Skal vi se, skal jeg bare zoome, gå litt lenger ut. Sjekker at alt ser greit ut her. Cargo-dør pleier jo som regel å stå oppe. Men vi skal også sjekke static-porten her. Og static-porten her for FO sin side, at det ikke noen tildekninger der. Sjekker også eksterne antenner. VHF-antenner litt sånn forskjellig, at alt tilgjengelig. Sjekker også oppi hjulbunnen her da. Men jeg kommer jo ikke inn der, så jeg får ikke vist dere oppi der da. Når du oppi der så skal du sjekke dørene blant annet, og sjekke at det hengslene og alt mulig sånt. Gå videre bortover her, så skal vi se. Jeg bare glemte litt å sjekke. Jeg skal bare si det at sjekke at det ikke noe hydraulikk olje eller bremseolje eller et eller annet som på en måte hva skal jeg si på bakken da.
sjekker lyset her, at alt ser greit ut. Det er også viktig. Og sjekke litt I notatene mine. Run ved turn off light, ja, og sjekke at alt det greit. Sjekke den stålbaren her, alt greit. Det kan forekomme at det litt rann, is under her, men det helt greit. Ofte så oppsamles det som for at fuel kaldt og sånn. Jeg vet ikke helt hva limiten på sånne ting på Boeing, men på Airbus det I hvert fall 3 millimeter. Sjekke alle inntek og sånn ikke tildekt eller et eller annet sånne ting. For så vidt greit der. Oi, skal vi se, må gå bort her igjen. Sånn. Sjekker nacella her, at alt fri, ikke noen bulker av store ting. Sjekke at det ikke ligger noen daue fugler inni her. Eller noe blod eller fjør eller et eller annet sånt ifra noen restauranten Bird Strike. Se, motoren går rundt. Det jo bare vindmelding. Så egentlig ganske greit der. Sjekker stort sett bare at alt der. Sjekker også under. Litt rande drypp vil du finne her, men ikke sånn store mengder, for da det et eller annet rart. Sjekker leading edge her, sjekke at det at alle overflater og sånn helt rene. Ikke noe is og sånt å finne. Her borte skal vi finne da et grønt lys. Det gjør vi. Sjekker vingletten der. Skal vi se. Sjekke at det ikke noen bulker og synlige skader på den. Sjekke at hvitt lys her. Skal vi se. Følge på trailing edge her, sjekke at aileron, mener jeg, greit. Oi, zoomen der, ja. Sånn. Skal vi gå og zoome litt inn her. Og sjekke, egentlig så skal jo disse her henge nedover, fordi at det må bli, skal vi se, det blir sånn på grunn av tyngdekrafta, og at det ikke noe hydraulikk på flyet, så skal disse henge flatt ned. Det en modellbøgg i Sivo. Skal jeg bare ta litt og drikke her? Ja, så skal vi se, nå har jeg fått drikke litt. Og så det på en måte, det noe under her også. Jeg skal ta det hele på andre vingen. Jeg skal også sjekke det her, at det sånn overtrykksmåler og diverse ting. At det sånn flame arrester og ram airvent og alt mulig sånne ting. Det sånne små ting som du bare kjapt tikker over. Sjekker inn I motoren her, alt ser greit ut. Sjekke videre på hjulet her, og her skal vi altså sjekke etter en gearpin blant annet. Så det skal sitte en gearpin inni her. Jeg skal vise et bilde her. Så kan dere se det at den gearpinen på en måte henger, eller altså der. Og den gearpinen der sånn at han vil jo slites etter hvert, ikke sant? Sånn at når da han kommer inn og du kjenner han med fingrene på en måte inni der, så hvis du kjenner at han på en måte flatt der, så skal du fortsatt ha cirka 10 landinger igjen da. Ellers sjekker du samme her med knyttneve mellom her og her. Litt vandring det jo selvsagt, ikke noen lekkasjer og så videre. Sjekker dekka. At det ikke noen bulinger på dekka, på innsida her også.
Og samme her. Sjekker også videre opp her. Oi, fankeren. Skal vi se. Det ikke lett dette her. Vi skal gå borti her. Og sjekke oppi wheelwellen her. Her det jo disse her wheelwell fire extinguished bottles. Det skal også være en sånn NGS-system. Om jeg husker hva det står for det. Det står for nitrogen... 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 et eller annet, jeg husker ikke. Det i hvert fall en sånn der... en sånn nitrogenbeholder som skal beskytte mot... mot... fire inni der. Som også har på en måte en sånn lampe her. Jeg skal prøve å vise et bilde av det. Og da kan du se at det en sånn liten sånn grønn boks med da de tre lampene på. Som da grønt, amber og rødt. Og hvis det grønt så det ok. Er det amber så kan du på en måte fly. Du må bare notere det. Og eventuelt rapportere. Og så må du da på rødt ikke fly det helt og selvsagt. Utover det så det vel for så vidt greit. Det en del sånne her, skal vi se, bare gå litt sånn her, det blir litt sånn kjapt dette her. Det noen luker og så videre som du kan sjekke, blant annet. Det sånn aft cargo luke. Så han oppdaterte været seg, så jeg må prøve å sjekke litt på den også, så vi skal se. For så vidt greit også det. Det kom ikke på hva den het for noe den der altså. Denne her, jeg tror det sånn sjokk... et eller annet. Sjokk... et eller annet. Sjekker antenne her i hvert fall, og at alt greit da. Må sjekke at alt ser greit ut her. Døra her igjen. Alt ser ok ut sånn i forhold til at den lukket. Sjekke at lukene her, det vel en sånn static port her også. Static port, ja. Sjekke at den i orden. Skal vi se. Zoomer den... ut litt rann. Og sjekke APU'en her. Alt ser greit ut der. Inni her, så, jeg vet i hvert fall på Airbus, så ligger det inni her, så ligger black boxes. Det skal være en sånn liten luke her med en sånn markering, sånn alla den vi har i front. Og ellers sånne ting, at man sjekker på en måte disse tingene der. Antenner og diverse. Fakka, jeg kommer jo ikke på den der... hva den heter der, altså. Nei, det sånn nitrogen... gas... nitrogen gas... et eller annet, jeg husker ikke. Jeg driver å tenke på om jeg har glemt noe her. Ingenting der. Skal vi se. Sjekker den bakre vingen. Ser vel for så vidt greit ut. Ikke noe synlige skader. Ikke noe, disse skal jo for så vidt henge ned. På grunn av tyngdekraften. Sjekk alle disse static-trenene der. Det skal være noen sånne servicedører litt sånn forskjellig. Jeg ikke helt sikker på denne der. Bare tenke litt etter. Jeg vet i hvert fall at her borte på denne her så skal det være en ting her som jeg mener var samlet. Lurer ikke den skal være litt nærmere der. Og det skal være en sånn pressure relief valve. Ikke huske helt feil. Ja.
Så jeg tror det er ganske greit, så bare sjekke at det ikke er der, bare gå sånn kjapt over her. Sjekke at elevator her er ok, de skal som regel henge ned. Den kan være litt i siden hvis det for eksempel blåser fra nå høyre, eller fra venstre, så kan den stå sånn hvis ikke er hydraulikk på flyet. I hvert fall sånne fungerer Airbus da, Reimann gjør det samme her. Disse her har, er, hvis den slutter å feile, så slutter også den å feile. Mener at det var også en ting. Så sjekk at alt ser greit ut med disse her, at de er på plass. Sånne lynavledere, tror jeg. Jeg skal ikke huske helt feil. Så sjekk litt der, at den er igjen. Alt ser greit ut. Disse er hele og intakte. Samme med de under her. Kommer tilbake igjen hit til denne siden. Sjekker også gearpin der. Og sånne ting, ja. Skal vi se. Og man sjekker også på det igjen på denne siden her, altså oppi her, skal vi se. Blant annet APU Firehorn, og det er APU Discharge Bottles og så videre. Masse sånne små ting der. Første flyturen på dagen, så er det jo teknisk som går over også og sjekker. Men det er greit at du er også nøye når man gjør dette her da. Så sjekker den her og pinnen og sjekker mønstret her. Sjekker at det ikke er noen metallting som kommer ut her også. Sammen med dette med buler og sånne ting. Og så kan man da sjekke leading edge her. Sjekke at ailerons og alt mulig sånn er der. Flaps. Og der skal vi da klare å finne et rødt lys på denne siden. Og det har vi. Sjekke at det ikke er noen synlige skader her. Og her på denne siden så skal det være en sånn der pressure, sånn overtrykksmålet med sånn lite kryss inni, som du også skal sjekke. For det kan hende det at trykket inni vingen, eller drivstoffet her, det øker, og så da kan du åpne opp her, tror jeg mener det er sånn også på Boeing. Videre sjekker leading edge der, inn til hjula. Oi, så skal jeg bare gå forbi denne her. Sjekker at alle gearpins der og så videre på likt på alle dekka egentlig. Sjekker at det ikke sitter noen fugler klemt fast her og så videre. Går litt ut. Sjekker at det ikke ligger noen rester av fuel inni her. En svær dam eller noe sånt som kan antenne. Kikke videre bort her, at alt dette her ser greit ut. En ting jeg glemte faktisk, vi var her borte, kan du forstå bare, oi, herregud, der ser du. Sånn. Sjekke at den lampa også her er i orden, at alt ser greit ut. Stabilizer-greiene her og må også sjekke. Bare gå bort hit igjen, sånn. Vi hadde vel for så vidt kommet oss hit, mener jeg. Sjekke alle motorene her, at alt ser greit ut. Stort sett det. Skal gå rundt her også. Sjekker at nacella her også er greit.
Ikke noen bulker. Sjekk at disse her ikke er noen døve fugler, ikke noe som sitter fast, ikke noen blader som borte, og så videre. Da må det i så fall det rapporteres. Sjekker også den på, her på den siden. Og alt dette her, alle lysa. Og alt, egentlig. Akkurat det samme her, og før man da avslutter. Så når det er gjort, folkens, så er det bare å komme seg inn i flyet. Nå har vi brukt litt tid på dette her, så vi har jo for så vidt greit tid. Jeg skal ta og sjekke at alt er ok. APU går, temperaturen er ok i kabinen. Hydraulics kan vi sette på, trimmer, alt står på der. Og vi kan også spørre om klarering. Bare ta og drikke litt rann. Sånn, og før vi gjør det skal vi ta en preliminære her. Piston covers er removed, oxygen, jeg kan teste på min side her, så jeg fikk sjekke. Pust litt. Sånn. Kan den skulle jo for så vidt ha vært opp, se. Det er jo idiotisk at dette her er lockt når det kommer. Fab cargo også da, så vi kan få inn noen bagasjer. Home. Doors. Nei. Cabin lighting bright. Sånn. Før vi gjør det skal vi ta gå gjennom ruta vi skal fly i dag. Vi står på Gardermoen her, så vi pusher facing sikkert east, og så er det ut Kilo ned til november, og så er det holding der. Standard departure, ikke noe å ta vare på. 2.30 i turn, selvsagt er det her. 3.48 og så 2.80. Så er det videre da ned til Vippa. Eller gode gamle Tor 113.85. Radioen er tuna. Nødfrekvensen der. ILS-en på Gardermoen. VOR-en der, og så videre. Den er vel for så vidt grei. Ja, man kan bare vente. QNH 1015 og Baron er satt inn. FMC er tuna og satt opp. Og alt der, alt ser greit ut. Init. N1 limit, takeoff, 141. Alt ser greit ut. Alt er satt opp. Alt så ok der. Så kan vi se hvem er det som er på da. Er det noe spesielt her? Request information. Det stod ikke noe der. Vi skal prøve den da. Inspect ILS 01 right transition level der. Wind 209. Visibility more than 10. Few glass 4500 feet, broken, temperature, ja, 1016 er da det nye. Klikker vi den et tak opp, og det er information Zulu i dag. Polaris, good evening, Scandinavian 812, stand 11 at Gardermoen. We are ready to pick up clearance to Kjevik with information Zulu. Ja, og så må vi kanskje tune da, herregud. Skal vi se hva frekvensen var den da? 121.550. Jeg har flytt litt for mye Airbus i siste, forstår jeg. 121.550. Og sjekker for sikkert skyld. Polaris, good evening, Scandinavian 812, stand 11 at Gardermoen. We are ready to copy clearance to Kjevik with information Zulu.
2 clear to Shebik, Kvipa 1 Alpha 0 1 left, 7000 squawk 0265. Clear to Kjevik, Vairi 01 left, initially 7000 feet, Vipa 1 Alpha, and Squawk 0265 on the box for 820. Scandinavian 812, correct. Keeper 236 Delta, request taxi. Skal vi se... Keeper 236 Delta, taxi, November holding point 01 left. Ja. Oh. Okej. Okay. Nej, men supert. Ska vi se 0 to November holding point 01 left keeper 26 delta. 65 65. Den är grej. Scandinavia 416 now request descent. Okej. Okay. Now entrance is inside the normal window heat at on. Presentation mode selector er i auto, flight instrument er track 013, 700, den er grei, QNH 1016 er set, parking brake er på, speed brake up, flap up, throttle idle, fuel er cut off, regner med F1 har satt opp alt der. Rudder aileron trim er free and zero. Taxi takeoff briefing er complete. Preflight checklist to the line complete. Og så har vi fuel er 4,9 on board. Passenger sign. Vi skal få en passasjer, da. Det kanskje greit å få gjøre. Skal vi begynne med den. Passenger sign. Vent litt med den. Er greit. Auto brake. RTO. CDU preflight. Preflight and ACOS are complete, takeoff speeds are 1.32 V1, 1.33 VR, 1.41 V2, yep, skal vi se, 1.41, ja. 1.41 er satt. Heading 0.12, initially 7000 feet, og så 3.48, 2.80 etter det. MFRA er 1656 satt, og MCP er da check. Preflight checklist er complete. Jeg venter bare på passasjerer at alt ser greit ut da, og de er satt seg. Thank you. Og... Turns by ground, requesting VFA flight to Hamar. Hva er det som synes jeg sa? Skal du nevne 812? Skal du nevne 812? Skal du nevne 812? Kan du get your aircraft type, please? Se igjen, for 812. 812, aircraft type. Bravo 738. Skal du nevne 812, Roger. Do you want to have a Foxtrot Tango Echo? Go ahead. What is that? I'm screwing here. Yeah, we'd like to have a V4 flight from forward to Hammer. Your position? That's going to be 10-5. I'm not sure if confirm you have that Jarlsberg sleeped us. Yeah, Jarlsberg. Okay. Yes, flott. Den er greit. Passasjerer er satt på. Seatbelt sign er on. Sassa inn. Alle kjører X-Pain. Sånn, vi kan også skru av, ja den er vel også satt av den jeg nå gjorde. Position, og har jeg nå dører, ground service, doors. After 12,
Home, ground servers, GPU could disconnect. Even though Foxtrot Tango, Echo sets walk 6560 when ready, correct. 6560, Foxtrot Tango. Polaris, can name an 812 request push and start. 812 push and start approved, gain H1016. 1016 and name 812. Flott! Air Hamburg 3586, clear the Ribam 3, Lima arrival runway 01 left, direct to Ribam. Better pushback, start pushback. Continuum 2547, contact Scottish 135.52. Thank you. Scottish 135.525 5, Scandinavian 2547. Good luck for getting it. Lima and Belfast Tango Echo requesting taxi. Even November Foxtrot Tango Echo, that's on your disc. Before start checklist, flight deck doors are closed and locked. Doors and windows are closed and locked. Anti-collision light is on, all transponders set. Parking brake is set. You are clear to try calling lift up again on frequency 135.525. Sånn, tenker jeg. Ikke noe regn eller snø ute, i hvert fall her i simmen, så jeg skal prøve å få lagt inn Sam Seas en gang, bare prøve det, se hvordan det Will Co. And parking brake is released. You may commence push. Thank you. Number two, and then number one. 54. Start to cut out. 246. Engine is stable. Starting one. So that you may follow along, we have provided a safety instruction card in your seat pocket. All exits are the same. Lima November Foxtrot Tango Echo Roger, you can enter the Faris KMA 2500 feet or not. Parking brake is set. And report your routing to your destination today. Thomas 10A and 2500 or below. Lima November Foxtrot Tango Echo to destination. Foxtrot Tango Echo is too good and to start, you're clear to disconnect.
Yeah, it's gonna be direct. Lima November, Foxtrot Tango Echo, I need you to avoid the Gatling Mount, so if you can consider once entering Gatling Mount CTR, you should avoid Gatling Mount Airport and fly by another star. Yeah, okay, I'm gonna try to avoid Gatling Mount Airport, Lima November, Foxtrot Tango Echo. Lima November, Foxtrot Tango Echo, you can enter once ready Gatling Mount CTR at 2000 feet. Thank you for service, have a nice day, see you on the side with the pin. Entering Gardermoen CTR and direct Nidaros, Lima November. APU off, bleed off. Scandinavian 4169 to Sunflat level 110. The Sunflat level 110, Scandinavian 4169. Posten där. In tar man upp och vinkar, allt ser grejt ut. Sån. Har timmat lite grann, nej jag kan egentligen bara skruva den av. Sån. Jag får upp någon lys och sen. Delta, you should please try and fix it as quick as possible. There's gonna be aircraft coming on your way shortly. Sun. We are trying to fix it right now. JBird 26 Delta. Scandinavian 4169 direct to Valpo, descend to 5000 feet. Gardermoen QNH 1016. Full left, full right, center, full down, full up, center, full left, full right, center. After start checklist, flight, before taxi checklist. Generators on, probe it on. Can you confirm anti-ice, not for required feet, yet. Air condition and pressurization packs in auto. Firm descent to altitude 5000 feet. Isolation of auto, engine start switches to continuous. Flight control check, flaps at set 5 and APU is off. Hamburg 3586, when ready, descent flight level 120. Level 120, Hamburg 3586. Polaris, can I have an 812 request taxi? Can I have an 812 taxi, Kilo, hold short, November? Taxi, Kilo, hold short, November 812. Okay, A firm, taxi light, hold short, November. Brakes released, full forward, no warning. Følger vi bare kilo rett frem. Et eller annet flyer da, tenker jeg. Men da fortsatt tenker jeg ikke å bli report over 90 da. Lima, bare fortsatt tenker jeg ikke å reporte inn til Gardermoen. G-Bird 236 Delta, did you fix your issue? Because I have aircraft waiting. Står rett fly der, ja. Har jeg tenkt meg. Negative, not yet. 760, then I would ask you to kindly to disconnect and then come back when you fix your issue. Parking brake. 236 Delta, did you copy?
is där och så ska vi ha taxi light. Ser vi fixed you but 26 delta and taxiing to holding point. So just Scandinavian 8, once you continue taxi November holding point runway 01 left. Taxiing in November holding point 01 left Scandinavian 812. Thank you. Brakes released. Clear on the right and clear on the left. Yes, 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 da er vi på vei. Skal vi se, skal jeg bare sjekke stabilizer trim jeg. Hva da var? Av, ikke avitab. Skal vi se, bare se hvor jeg kjører den. Ikke har for mye fart her. Sånn, fuel, payload 18,3. Ok, og her nede var det takeoff. Scandinavian 4169 over, just further descent. Scandinavian 4169, cleared ILS approach runway 01 left, report established. Cleared ILS approach 01 left, and we'll report established Scandinavian 4169. Scandinavian 347, Kota Copenhagen 121375, bye-bye. 121375, Scandinavian 347, bye-bye. G-Bird 236 Delta, line up and wait, runway 01 left. Jeg håper på følelsen at det sitter litt høyt. Lining up and wait, G-Bird 236 Delta. Kanskje der er bedre? Sånn. Står han der i hvert fall, klar til å ta. Og så må jeg skikkelig på do i tillegg, ja. Det er ikke bra. Clear for takeoff, 0 to 0 degrees at 1 time. 0-1 left, clear for takeoff, G-Bird 236. Skulle sikkert vært innom de isene, men minus 5 og skyer, så vi må sikkert ha noe NTS etter hvert da. Jeg skal ta og innstille resisen, bare prøve å se hvordan det er, kanskje kan simulere at det er litt snø da. Problemet er at da er det jo snø overalt, og det er jo ikke akkurat like realistisk. Så, den er grei. Thank you. Polaris, Scandinavian 812 holding 01 left. Scandinavian 812, 01 left, line up and wait. Line up and wait, 01 left, Scandinavian 812. Sånn er greit. G-Bird 236 Delta, G-Bird er passing altitude. Fem er set. Starting altitude 4000, G-Bird 236 Delta. For takeoff, flaps er set 5,
Stream 6.0 unit and cabin call is given. Right direct to Masset. All clear left. Clear right. Right, direct to Masset, climb flight level 290, radar contact. 011, 012. Radar contact and to Masset, flight level 290, G-Bird 236 Delta. Endeavour 8120 left, clear for takeoff, 020 degrees at 15 knots. Clear for takeoff, copy the wind, Scandinavian 812. Taxi light on. Start the timer. Brakes released. Full forward 40. Stabilized. Toga. Light forward pressured. Knots. Check. Speed alive. V1 rotate. Affirm, we are established Scandinavia 4169. Positive. Gear up. 4169, continue approach 01 left. Service in 0 to 0 degrees at 15 knots. Continue approach on 01 left Scandinavia 400. And EBM 176, pushes are broken, inch 1024. Pushback and start approved, KNH 1024, Scandinavian 1260. Polaris, Scandinavian 812 passing 2200. And EBM 4169, 01 left, clear to land. Clear to land, 01 left, Scandinavian 4169. Scandinavian 812, Polaris control, radar contact 3000 feet, climb flight level 300. Flight level 300 for Scandinavian 812, thank you. Flight control 320, V5 level 430. Speedbird 20, Polaris control, radar contact direct to Oswald. Left direct to Oswald, Scandinavian 812. Och efter ska vi se, vänta lite. And standard set passing 5400 feet now. And after start checklist, engine bleed is on. Good evening, Polaris, Lima, November, Delta, Tango, Mike. Exit in auto, and then again up and off, flap up, no light, and altimeter set cross-checked. Standard. Litt anti-eyes. Ikke helt fornøyd med denne viewen her, men det var greit. Her tenker jeg sånn. Delta contact Sweden control, 118.4. Ja, vi skulle kanskje hatt det her også. 118.4, Gibber 236 Delta. Bye bye.
Sånn, 10.000 fot. Scandinavia 416, Norway, this is one left, via Alpha 6. Scandinavia 416, Daniel, welcome to Oslo, taxi stand number... Vent litt, da mente jeg, sånn at vi kommer oss over skylaget her. November and Golf. Stand 1-2 via Victor, November and Golf, Scandinavia 416, minors. November 2586, direct to Valpo, descent at level 110. Direct to Valpo, down to 110 at 3586. VXA er på... Det er jo været, jeg har ikke flikret og hoppet og blitt byttet ut enda. Det lover jo veldig bra. Jeg vet, jeg har meldt noe forferdelig vær på Kjevik der, så dette kan bli kjempespennende. Ta en titt ut og si ha det bra til Oslo, for denne gangen i hvert fall. Fikk jo en direkte rute, så vi jo på en måte litt utenfor den der, men vi kan jo ta vekk disse her. Arrival. Oswald Olof. Hello, Lima November, Mike Tango Tango, radio check. Lima November, Mike Tango Tango, radio 5x5. And Lima November, Mike Tango Tango, we are Cessna 172, we are at Kjeller, VFR to stay within the circuit, we have no information and one person on board requesting startup. Lima November, Mike Tango Tango, startup up roof, Gardermoen QNH1017. Startup approved, QNH1017, Lima Tango Tango. Skal vi ha vært av... Det kommer jo vært, kom inn her, bryter den litt rand. Vel, da vi på vei opp, folkens. Litt trafikk var det jo. Var det bra det? Delta Tango Mike, Cessna 172 at Kjeller, we fart to stay inside the circuits. No information on board, one passenger request the startup. Remember Mike, remember Delta Mike Tango, you fart to IFR, would you like VFR? I would like the VFR. Jeg er ikke med helt rette... Delta Mike... Correction, Lima November Delta Tango Mike, QNH1017 and Gardermoen startup approved. QNH1017 startup approved, Lima November Delta Tango Mike. Lima Delta Mike. Så jeg håper i hvert fall at dere fikk et lite innblikk i Walkerland. Det jo veldig mange... Veldig mange punkter man skal sjekke på den. Sånn at det er ikke alt som lar seg gjøre i SIBO da. Fordi at det er rett og slett ikke modellert... Respekting 0-3 for 813. Lima November Fox, Tango Echo, your position please. We are right with Sierra India Golf.
Nei, så det er ikke alt som er modellert på flyet, ergo så det ikke på en måte mulig å gjøre helt, helt nøye. Og så er det en annen ting at de som daglig på en måte gjør disse walkaroundene, de vet nøyaktig hva de skal se etter, så, så det går egentlig veldig mye fortere. Ikke, ikke at, de er, at de slurver med de tingene de skal gjøre, men de tar ofte en kjapp kikk på de tingene de vet de skal se på. Så... Scandinavian 1260, request taxi hold, platform is 09. Scandinavian 1760, taxi by Juliet Yankee, stand... Juliet Yankee, runway 09, report ready. Ja, skal vi se. Måtte bare høre hva han sa. Så vi er lagt opp for 03. Og fix page er også lagt inn der med extended center line. Tilfelle noen har lyst til å se det. Så alt ser for så vidt greit ut. Sendt sendt du her. You are clear to enter Gardermoen TMA 3500 not below. Also, you are clear to enter Gardermoen CTR 2500 feet not below. Report over Nadastan. Så det blir omtrent, blir omtrent med en gang vi kommer opp og topp og klar, så skal vi omtrent ned igjen. Så den bananen her illustrerer sånn cirka hvor vi er til den hver tid. 545, go ahead. And Marshall 545, request the departure information for Stavanger. Marshall 545, stand by. Det som er kluet nå er at vi må be om en desenklarering ganske kjapt. Sånn at vi er på en måte i forkant der. Så Osvald er her, er flight level 100, at or above. Sånn at vi stiger ned til den først. Åh, så må jeg tisse noe inn i granskeven. Veldig ugunstig om jeg ikke kan gå fra der på en sånn kort tur. Jeg får bare knipe igjen, holdt jeg på å si. Bokstavlig talt. Official 545, stand by one second, I will just fix your flight then. 1000 to go. Official 545, I have a clearance now, are you ready? Retro clearance, Marshal 545. 945, it's runway 2. There actually something is going wrong here. One second. Polaris, can I have an to request descent? Can you have an 812 descent on level 120? 120 when able, let's get him in 820. Zero 20, is there any chance of 10 minutes away? Og one flight level 300 er der. Setter vi da 120. Polaris, Rikki Ogren, Oshel 811 and 9, stand 68 at Gardermoen. Og alt ser greit ut der, alt ser greit ut der. 033.
Okay, Nashutov 545 is gonna be runway 18, clear guide the moon via Uplev, one golf, 6,000 feet, squawk 4234. Top of the tank, kommer der. Marshall 545, correct. Polaris, Scandinavian 812, leaving 300 for 120. Scandinavian 812, roger. Marshall 18119, cleared to destination. Speed cutting back. Via the VPA, 1 alpha, 0 more left. Descent initiated. Speed and manage. The management. Jeg heter vel kanskje ikke manage på der. Fuel use 1,2, 1,3, 1,34. Innbanen Osvald. Været ser ut som å holde seg, jeg, klarte, jeg har ikke følt med noe særlig her, men noe spesielt. Det ser ganske greit ut. Sen, engine bleed er... Nei, precision er landingen til temperature er... Sett kanskje på å få en check på den. Dot, meter, 1C1. Hamburg 3586, left clear to land, 0-0-1-5 knots. 2015 der. Hamburg 3586. Lima November Delta Tango Mike, request taxi. Himmel av fra høytryd. Lima November Delta Tango Mike, approved. Taxi approved, Lima November Delta Tango Mike. Sånn. ABM 1760, runway 09, clear for takeoff, surface wind 2. Correction 140 degrees at 7. Oops, 5, tenker jeg. 6 da. 0-43-25. Hva 100? Jeg tror jeg holder den. 0-43. Har vi i hvert fall en referanse å gå etter? And our shuttle 545 request the departure information for Sola and request visual departure towards Uplev from runway 18. Og auto brake 2. Vi ser en precisation er landing altimeter asset, recall er der, vi skal også sjekke den nå, ja. Airport. Skal vi se, 279. 279. Lima November Delta Tango Mike, ready for departure. Sånn. Der skal vi ta sjekklista og... Descent. Precision er sett. Landing altimeter er også sett. And recall. Autobrake landing data er sett. VREF er... Running out on the runway now, Lima November Mike. Drag required, forsøk greit, han går nedover, så jeg har sagt det. En, skal vi se, ta... 0.6, 58,2. ABM 1760, radar control, ready contact, go line to fly. Landing data, VREF, var da 140. 130, Scandinavia 1760. Minimums asset 279. Approach BFI, greit.
Vi kommer inn av interceptor i 3000 fot. Det er en standard 3 grader glide. Kommer inbound innratt og intercepter localizeren der. 1-0-3-5 set both sides. Og også satt på MCD, eller MCU. 3-3, check. Okay, so which pattern should I fly today? Picking up the glide slope at 3000, ja. Go-run altimeter er... intercept and proceed to radial 036. Stavanger, en Nintu, enter holding climb at 3000. There's Cessna 172, we just departed, runway is clear, after departure left hand circuit. Du har noe å drikke først, ja. Left hand circuit, we will report downwind, Lima Tango, takk. Se det været som er her, altså heldigvis ikke noe på radaren. Foreløpig i hvert fall. Ille vet du, er jo at når jeg sitter her i fly og holder på å tisse i buksa, og se frem til å komme meg ned på bakken så jeg får gått på do, og så vet jeg at jeg må ut og gå på langrennsski etterpå. Ja da. Frister kanskje ikke. Vi hadde heller fristet med en ny tur, tror jeg. Men da kan jeg gå på langrenn mens filmen lastes opp på YouTube. Jeg kikket litt her oppe i sted. Det var litt dårlig kvalitet på noe skrift her oppe. Så ikke det nå, men se der. Vi har 120 er set. Kan oppdatere heading-buggen for så vidt. Har jeg glemt gjort. Number 2586, welcome to Katimon. Sånn. Taxi via heading 206. November Victor Romeo stand 69. November, Victor, Romeo, 10-6-9, 5-5-8-6. Lima, November, Mike, on downwheel, request touch and goes. Minus 2, så vi må jo... Nei, minus 2, så er minus 24, det står. Delta, Tango, Mike, Roger, report final. Report final, Lima, November, Mike. Marshall 545, ready for taxi, and free from Alpha 1. Marshall 545, Roger, you can taxi via Golf 3, Alpha 1, runway 18, report ready. Taxi Golf 3, Alpha 1, we'll call Marshall 545. Lima Tango Tango, now on downwind, requesting touch and go, runway 30. Matango Tango, traffic report, one Cessna 172, turning final now, individual separation, joint in final behind, and report final. Maintaining home separation and joining final behind traffic, Lima Tango Tango. Polaris, can I have an 812 request for descent? Can I have an 812 continue descent to 425? 1,000 feet, and Chevy QNH is 1018. 1018, Scandinavian 812, and we'll we clear down to second. 812, descend to 5,000 feet, QNH 1018. 5,000, 1018, Scandinavian 812. Lima November, Mark on final. Jeg setter 6000 fordi at det er en... En maks 250 der, er vel ikke noe... Sorry, don't do not fly about
8000 feet, Lima November Mike. At or above der, og 3000 der, ok, så 5000 går fint det. Sorry, sånn var det. 5000. Og da kan du sette standard med en gang, egentlig. Seatbelt sign kan nå komme på. Polaris Norshot 8119, okay, taxi. Golf November 01 left. Ja, og stå vel dette her på takeoff landing da, så det veldig greit. Ja, det gikk jo så fort over toppen her, så helt greit. Indiketto. Lima Tango Tango on final, runway 30. Lima Tango Tango, there is traffic information. Cessna 172, touch and go. Continue after departure, expect the right hand circuit at 1000. Clear touch and go, runway 30, right hand circuit after departure and expecting above 1000 feet. Lima Tango Tango. Nautical 545, runway 18 ultimate Alpha 1, ready for departure. So 545, clear for takeoff, 280 degrees at 4 knots, report airborne. Clear for takeoff, 18, we'll call nozzle 545. Ja, skal vi se. Den greit, approach checklist, altimeter sett, cross check, 1018, en VRF 140, bare 279 minimum. Approach checklist, nei, checklist complete. Åh, så må vi på do, vet du. Jeg kjenner det bak I ryggen. Og kanskje litt detaljert I beskrivelsene, men ok. Sånn det. Pilot is a hard day's work. Nei, det vel ikke så ille for oss, tenker jeg. Diesel 250, ok. Ipnus alt for høyt der, så jeg tror jeg vil ha 200 der på Ipnus. Polaris Norshot 8119, fully ready, Alpha 3. Sorry. 8119, Alpha 301 left, line up and wait. Left and wait, my Alpha 301 left, Norshot 8119. Norshot 545 airborne, passing 1000 feet. 545, clear. Flyplassen der nede. Visual to upper left, and radar contact, climb at level 310. Direct upload visually for flight level 310, not shuttle, 545. Hold, 545. 545, report when you want to resume normal navigation. Say again, not shuttle, 545. Five four five report when you're ready to resume normal navigation. We'll go nozzle 545. Lima Tango Tango on downwind. Lima Tango Tango Roger joint final port time. Please repeat, it's very very low volume on you, Lima Tango Tango. Lima Tango Tango Roger report final. Reporting final, Lima Tango Tango. Lima November, Mike on final, test and go. Polaris, Scandinavian 812 request for the descent. Scandinavian 812, you cleared ILS approach from 03, the board established. Cleared ILS 03, will report established Scandinavian 812. Lima November, Mike on final, test and go. Report airborne, Lima November, Mike. Hamburg 356, 3586, 6 on the service.
Nautical 8119, we're left clear for takeoff 020 degrees at 120. Clear for takeoff 01F, Nautical 8119. Lima Tango Tango on final, runway 30. Lima Tango Tango, one touch and go in front, airport airborne. Reporting airborne, Lima Tango Tango. Vi ser. Åh, kjempetisset. Lima November Mike, on us will the airborne right or left? Den ble helt sånn tørr, sårtørr I halsen. Lima Tango Mike, right hand downwind, right hand circuit airborne downwind. Tar det rolig rundt her nå. Right circuit report when downwind, Lima November Mike. Vi skal intercepte... Nå skal du svare for 5 IFR towards Uplay passing flight over 8, 9. 545, roger, I can proceed direct to... 3000 der, start turn at... Så den grei. Se igjen, nå skal 545, readability 3. 3,5, jeg har sett på båt. Se igjen, der, se greit ut. Polaris Nautilus 8119 airborne passing 2700. Nautilus 8119 Polaris control fire contact 3000 feet, climb flight level 380. Climb flight level 380 and just to confirm your microphone is a little bit low. It's probably because I'm speaking low, I will try to speak up, sorry. No problem. Lima Tango Tango, we're airborne. Ikke komme inn og gi lesinformasjon her. Join right-hand circuit. We maintain visual separation with the traffic. Lurt meg ikke den 10 nautisk eller noe sånt I X-Play? Right-hand circuit and maintaining on separation with traffic. Lima Tango Tango. Lima November Mike on downwind. Blir veldig usikker. Alt blir usikker når det ikke vises her, altså. Report final, Lima November Mike. Da kommer. Thank you. Speed check. Lap på. Beamen er bare for Tango Echo. Resting into new control. For Tango Echo. Resting into leave or enter. To enter. Please prepare the cabin for landing. Okay. Lima November, Foxtrot Tango, Echo clear to enter Gardermoen, Cydia 2500 and not below. 3500 feet, airport in sight. NTS skal nå komme av. Setter dem av først, enn så lenge. And double check the security of your seatbelt. Lima Tango Tango on that way. This time all electronic devices must be turned off and stowed. Thank you. Joining final, Lima Tango Tango. Lima November Mike on final. Lima November Mike, runway is clear. Clear for landing, Lima November Mike, touch and go. Shuttle 8119 direct to VPA. Flap 5, speed check. Direct VPA confirm, Shuttle 8119. 8119. Thank you, Darius Vipa, Norsen 8119. ILS alive.
Polaris, Scandinavian 812, established ILS, runway 03, Kjevik. Scandinavian 812, clear to land runway 03, 03, 03, 11 knots. Lima Tango Tango, runway, there's a traffic doing a touch and go now, so you can do a touch and go behind and report everyone. Okay, touch and go behind traffic, then we will report airborne Lima Tango Tango. Lima November Mike airborne. Lima November Mike, right hand circuit, report on it. Right circuit to report when the band will be Lima November Mike. Last flap capture, gear down, speed check, flap 15. The Fox Tango Echo, would you like to enter speed break armed CTR or would you like to enter Oslo Tevik? The arc let land. We can take Oslo Tevik, if you know about Fox Tango Echo. Og det var 3000 feet. Har jeg sett. KA der. Speed. Check. Flap 25. Can you repeat that for Lima November Foxtrot Tango? Foxtrot Tango, go your position. Speed. 140 plus 5. 145. Oh, hva skjedde? Hva på den tiden igjen? Lima Tango Tango airborne. Oh, right hand circuit, report downwind. Right hand circuit, reporting downwind, Lima Tango Tango. Litt lavt skydekke her. Lima Tango Tango, you're probably not long from your destination, so you can actually leave Oslo TMA at the 1000 feet or below, and you can continue on Unicom once you do this mile 8, or you can stay here for traffic information, not traffic information. Landing checklist, okay, cabin call given, engine start switches to continue, speed break, add arm, landing gear down, flaps 30, set. Runway inside. Lima November Mike on the downwind. Lima on the line, Lima November Mike, join final. Join final, Lima November Mike, and this is a fuel stop. Mike, go check copy for fuel stop. Fuel stop approved, Lima November Mike. Litt offset her, ser jeg. Lima Tango on downwind, requesting full stop landing. Lima November Mike join final behind 172 for full stop landing. Join final behind 172 for full stop landing, Lima Tango. Lima November Mike on final. Lima November Mike, runway's clear. Runway 30 clear for fuel stop, Lima November Mike. V
minimums. 100. Scandinavian 1760, Bell Guter, Lima, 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 Litt utenfor senterlinjen der, men helt greit. Fikk jo litt sånn opptrykk på slutten her. Manual braking. Spoilers opp. Oi, stoppet den helt. Det er ikke meningen. Sånn. Lima Tango Tango on fire. Da vi bare snurrer rundt her. Runway is clear, reporting vacated. Lima Tango Tango. National 545, rebound 3D, last 01 left. Sånn tenker jeg. Flaps retracted. 1.42, vi har 1.45 som utgangspunkt, gate to gate. Vi found G Lima, director Roxim, no shuttle 5450 left, and request the Arnav approach for 01 left, no shuttle 545. Lima November Mike, Webcadet, and request taxi. Remember that Mike, taxi approved. Taxi approved, thank you for your service, Lima November Mike. Runway 01 left, it's web open. And double transmission, no shuttle 545. 545 cleared, Elna for runway 01 left. Clear the Arnav, Zulu approach, 01 left, via Valpy, Nautilus 545. 545 for now, continue direct to Roxim and you exit to Roxim, you can proceed, you can expect direct to Valpy. And direct to Roxim for now, Nautilus 545. Polaris, can name 812, make it. Welcome to Chevy, Stand-Out Choice. Stand-Out Choice, thank you, and Scandinavian 800. Lima Tango Tango vacated, requesting taxi. Lima Tango Tango taxi to the hangar. Den grei, and så starts this is off, probe heat off, cancel the alert. Taxi bare da ut her, og Yankee tilbake til stand. Så regner jeg med det at vi tar, skal vi se. Kunne tatt 11 da, så hadde det blitt likt som vi tok av fra. Gi litt mer gasse. Så vi kommer oss rikelig bort i tid. Sånn. Den god. VX skal nå komme av. Resetter vi den. Timeren kan vi vente litt med. Det var 0.45 som vi hadde i planen vår. Det er vel gate 15 eller noe sånt. Husk, jeg prøvde å tenke på hvem som ønsket den turen her. Det må jeg bare beklage og si at dere husker jeg ikke i farta. Hadde vært artig å fått med navn på det der. Takk for ønske. Ønsket er oppfylt. Været ser du, holdt seg bra. Ikke noen oppdateringer, sånn bong, bong, bong. Sånn bytte ut hele tiden. Det har vært ufattelig irriterende. Jeg skal ta og slenge koden inn sikkert på der, eller så legger jeg en link til selve skriptfilen som du kan putte i flere videoer. Lima 760 direct to Anuk, when ready, distance at level 120.
Delta 545 and ready to sample level 120. Ready 520, Marshall 545. Skal vi se, der står det en bil, så da tar vi neste da. APU on the bus. Oi. Sånn. Og der var den, ja. Okay. Man er ikke alltid så lett å se når du ikke har lys på. Nå tikk jeg som skulle for så vidt vært til alt ånden også. Sånn. Ja. Kunne ha hatt follow me-bilen, da hadde jeg fått en sånn gatecar her. Faen at jeg ikke gjorde det. Glemte jeg jo. Jeg glemmer jo denne follow me. Det er mye vits å kjøpe hvis man ikke husker å bruke den. 44, og når vi da parker skal det være 45. Der. Og parking brake er på. Too red. Engine er dead. Simple sign. Off. Come on. Treff satt den. Der. Den er grei, venter til jeg er under 20 på den. Og anti-collision light off. Logo og alt ser greit ut her. Jo, damper off, isolation all open, og vente litt med ground control. Jeg skal ta og, jeg kan bare stoppe klokka for den, den er for så vidt greit, 046, og 45 når jeg intrar gaten, det er jeg sikker på. Null stiller denne her, sånn. Setter transponderen tilbake igjen til 2. Sånn. Standby. Og Vatsim. Thank you for service. Disconnect. Så kan vi da ta en liten replay, kanskje. Og litt for langt der da, tenker jeg. Og jeg spoler litt rann. Sånn. Ja, her på papi i hvert fall. Kanskje litt høyt. Ja, datt ned litt fort der kanskje, men det var ikke en sånn overilt. Gå litt tilbake og se. Så passasjerer og så det. Ser jo ikke noe der, men ser jo bare huset her. Ja! Det var vel ikke det beste landingen, kanskje. Så... Ja, vi går tilbake igjen til gaten vi, og så lar vi Sibo dømme sin landing rating great. Approach rating great. Så... Ja, vi sier vel oss fornøyd med det. Går ut, passer på at vi har Kjevik. Jeg synes jeg likte med huset bak der.
Det er fancy der, nattlys og så videre. Og så, ja, vi kan vel for så vidt gjøre dette her, og da, ground service doors, open, cargo. Yes, det er sånn, så har vi i hvert fall gjort det noenlunde rett. Da gjenstår det bare takke for turen, folkens. Jeg håper dere har hatt det gøy sammen med meg. Jeg synes det er i hvert fall veldig gøy å lage litt sånne videoer til dere. Mest for meg selv. Men ja, jeg setter kjempestor pris på at dere trykker på like-knappen hvis dere har sett filmen. Og ja, send meg gjerne en kommentar. Jeg setter veldig stor pris på å få kommentarer. Negative som positive, det får bli helt opp til dere. Trykk gjerne også den der notification bellen, tror jeg. Det er sånn som jeg er pålagt å si. Så skal jeg prøve å få tatt en Twitch-stream igjen for dem som har lyst til å være med på gruppeflight. Nå skal jeg jobbe hele helgen igjen, sånn at det blir litt sånn trangt fremover. Nytt år, nye muligheter, og så videre. Men håper dere likte videoen. Send meg gjerne spørsmål, og så ses vi på neste tur. Ha en fin onsdag!